Nå skal jeg vise deg hvordan jeg klargjør min klassenotatblokk etter jeg har opprettet den. Og merk, jeg befinner meg i skrivebordsversjonen av klassenotatblokka i OneNote. Sånn som du ser på skjermen her, ser det ut når en klassenotatblokk er nyopprettet. Det er jo da opplæring i bruk av OneNote. Hvis du ser på disse filmene, så har du sannsynligvis da valgt en annen måte å tilnærme deg dette. Jeg pleier alltid å starte med å slette alle de notatene som ligger under skillearket. Velkommen. Det gjør jeg på følgende måte. Jeg går bort til høyre, tar og klikker på den første, holder shift-tasten nede og trykker på den siste. Da blir alle sidene med opplæring valgt, og jeg høyreklikker og velger slett. Da blir alle disse sidene som lå der med opplæring, de forsvant. Da går jeg opp til høyre, trykker på legg til sidere, og den kaller jeg for informasjon. Og hva du legger inn i denne siden, det blir helt opp til deg, for dette er på en måte velkomstsiden som din klassenotatblokk alltid starter med. Her har vi flere alternativer. Jeg synes det er naturlig at på en slik side så har man en informasjon som kommer fram på den viktigste siden. Her har jeg lagt inn et eksempel, her har jeg lagt inn tekst, og her har jeg lagt inn tabeller med fargebakgrunn. La oss si at hvis du skal også ha en tilsvarende oppgaver, så da klikker jeg inn her, og går og trykker et annet sted, og så velger jeg litt større skrift, og så skriver jeg nå da oppgaver, og trykker enter, så velger jeg å sett inn, og så setter jeg inn en tabell, og så velger jeg bare en celle i den tabellen, og så kan jeg dra ut cellebredden så mye jeg vil, og så kan jeg høyreklikke på den. Jeg synes det er litt viktig at man bruker litt forskjellige farger. Vi skal ikke høyreklippe, men vi skal klikke inn, og så får vi opp dette verktøyet her oppe, og der har vi et alternativ som heter skyggelegging, og da velger jeg en annen litt sånn svak bakgrunn. Nå velger jeg litt av en blåaktig bakgrunn på dette her. Jeg er også en tilhenger at vi går her på hjem og velger oppgavekode. Setter inn en sånn at elevene kan haka når eventuelt ting er gjort. Og så fyller vi ut da for eksempel de oppgavene som skal gjøres denne uka, slik at de vet hva som skal leveres eller hva som skal gjøres. Det er viktig å skrive i egne sånne tekstbokser, da kan du dra rundt og få ting til å passe i forhold til hverandre. En annen ting som jeg synes hører hjemme på en sånn side er enten timeplan, eller lekseplan, eller i dette tilfellet så har jeg valgt å legge inn semesterplan, enten på ukebasis, eller på dager, eller tema, eller hva det skal være for noe, er det veldig greit å ha liggende på denne velkomstsiden. Jeg tror jeg skal oppfordre teamet ditt til å diskutere hva synes vi er nyttig å ha på denne siden, ikke ta nødvendigvis det som jeg foreslår som god fisk. En annen ting jeg skal vise i forhold til dette, å gjøre seg klar til å ta i bruk klassenotatblokka, det er noe som vi skal gå opp her på skillekortet som heter klassenotatblokk, og så skal vi gå inn på den som heter administrer klassenotatblokker. Det vi skal gjøre nå, nå går vi inn, og da kommer vi over i skyversjonen, og så må vi bla oss fram til den aktuelle notatblokka, hvis du har flere. Jeg har da den som heter H17IKT. Og det som jeg liker, det er å gå her og trykke på aktiver inndelingsgruppe bare for lærere. Og den synes jeg er veldig nyttig. Det vil si at det vi gjør nå, vi oppretter et område som vi bare ser vi som er definert som lærere. Og der kan vi lage og forberede ting slik at ikke elevene kan se det, så vi kan ha et hemmelig, slags hemmelig arbeidsområde. Så før vi går og titter på den, så skal jeg bare vise hva som mer er mulighet her. Her går det an å låse samarbeidsområdet. Skal det være en prøve, eller at det er problemer med ikke god oppførsel og så videre, så kan man låse samarbeidsområdet her. Og man kan også gå inn og få for eksempel en delingslenk, slik at man kan gi til foreldrene hvis det er i grunnskolen for eksempel. Nå går jeg, og så trykker jeg på åpne i OneNote Online.
Da vil jeg komme inn i OneNote Online, og vi vil se her borte at vi har fått et område som heter Bare for lærere. Jeg velger å gå tilbake til skrivebordsversjonen. Og også her nå vil vi se, når vi har oppdatert den, at vi vil få et område bare for lærere. Om den ikke kommer fram av seg selv, så går man bort her og høyreklikker og velger synkronisere denne notatblokken nå, eller trykker Shift F9. Etter kort tid så vil du da få fram dette skillekortet som heter bare for lærere, og innholdet som ligger inni her vil bare være tilgjengelig for deg som lærer. Også her velger jeg gjerne å høyreklikke og slette den siden som ligger, og så velger jeg å legge til en ny side, og her kan vi ha for eksempel felles informasjon. Vi kan for eksempel ha individuelt at en lærer, jeg som heter Magnus, kan ha en egen en, Eva som den andre læreren, kan ha også sin personlige, og Ilka, som den tredje, kan også ha sine sider. Når man først lager en side, lag side, så kan man enten velge å distribuere disse sidene direkte ut til elevene, eller man kan gå bort på en side, høyreklikke, og velge å klippe ut. Da blir det som å ta ut et ark av en ringperm og flytte den over til et annet skilleark. Eller kopier. Da kopierer vi den, og da blir det liggende på det stedet, og så kan vi legge den for eksempel i innholdsbiblioteket når elevene skal ha dette tilgjengelig. Veldig greit å ha et sted der elevene ikke har tilgang. En annen ting jeg vil henlede oppmerksomheten på, det er at når jeg skriver vanlig i OneNote, så er det med en veldig liten skrifttype. Og nå skal vi jo i veldig stor grad skrive til elevene, så jeg vil foreslå til de fleste at det går inn på fil, og så går det inn på alternativer. Og når man går inn på alternativer, der kan man velge en annen størrelse enn 11. For eksempel anbefaler jeg kanskje å bruke 14, og si OK, slik at fra og med neste side jeg lager, så skal jeg begynne å skrive i området, og da skal det være størrelse 14 som kommer opp, slik at jeg ikke hele tiden må gå inn, skrive en tekst, merke den, og gjøre om til en annen størrelse. Det synes jeg er veldig kjekt. Det siste jeg skal vise i denne forberedelsefilmen er hvordan man legger til studenter eller lærere. Da går jeg på dette klassenotatblokktillegget, den fanen for dette her, og da trykker jeg enten på legg til student eller legg til lærer. Trykker jeg legg til student, så går jeg over i nettversjonen av OneNote, så kan jeg velge hvilken av mine notatblokker jeg nå skal legge til en student. Går jeg inn her, begynner å skrive navnet på studenten, så kommer studenten, Marius Arnesen, var den jeg ville legge til nå, og så trykker jeg neste, jeg kunne jo tatt flere hvis jeg ville det, og så oppdater. Og så ville den studenten fått en, det ville kommet en ny student i klassen. Akkurat samme måten gjør jeg hvis jeg vil legge til en lærer, jeg går til legg til lærer, går inn, velger hvilken bok, og skriver inn hvem som er den læreren jeg er ute etter, trykker på den, og trykker neste, og trykker oppdater. Og på den måten så legges læreren til i klassenotatblokka. Dette her er slik jeg forbereder meg på å gjøre en klassenotat klar til bruk.